Hei. Jeg har ikke noen mikrofon, men jeg har denne. Velkommen til denne delen av dialogseminaret. Jeg heter Gudrun Nordby, er overlege her og skal presentere foredragsholderen vår nå, som er kollega Caroline Lerang. Caroline er overlege på revmatologisk avdeling, har en veldig spennende doktorgrad i lupus, og særlig det epidemiologiske, hvordan lupus utvikler seg i befolkningen i Østlandet og Oslo-området, som har vært mye, mye viktig kunnskap for oss å ha gjennom de senere årene. I tillegg så har Caroline mye erfaring med Sjøgren, har drevet studier med Sjøgren, og som dere vet, lupus og Sjøgren er jo søskenbarnssykdommer, som jeg pleier å kalle det, så det er viktig å ha en kollega med blandet erfaring fra disse sykdommene som skal si litt om dette. Vi legger opp til et seminar med dialog, som det heter, og jeg tror også Caroline synes det er greit at det er litt spørsmål underveis, men du skal få lov til å få ordet først og legge opp til hvordan du vil gjøre det selv. Sitter veldig spredt da. Skal vi ha dialog? Klarer dere å snakke høyt nok på øverste rad der? Hva sa du? Ja. Det er bra. Jeg elsker spørsmål. Så det er lov å bryte av underveis. Jeg skal snakke litt om hva Sjøgrens er, hvem som får Sjøgren, hva plagene er, og hvordan vi stiller diagnosen. Vi har jo fått spørsmål på forhånd, så jeg har prøvd å flette inn alle de spørsmålene. Så da har jeg måttet ta ut hva man gjør med tørr munn og tørre øyne. Og det blir litt annerledes for å få plass til det som folk lurte på. Når vi sier Sjøgrens syndrom, så kan det være enten som primær Sjøgren, eller det kan være sekundær. Og den sekundære Sjøgren, den er sammen med en annen autoimmunsykdom, som for eksempel leddgikt, der det er mange som har Sjøgren. Og så er det en sykdom som heter primær biliær sklerose, som ligger i galleveiene og lever, som har veldig mye Sjøgren ved siden av. Den type Sjøgren er som regel mest tørrhet i øyne og munn. Mens den primære kan ha mye annet med seg. Trenger ikke, men noen har det. Og så vil jeg introdusere et par begreper. Det ene er autoimmunsykdom, og det andre er eksokrine kjertler. Og det vil jeg forklare slik, altså den eksokrine kjertelen, det er der Sjøgren sitter. Det er der immunsystemet er aktivt. Og en eksokrin kjertel er en kjertel som slipper, her er det cellene, så produserer de slim eller spytt, og så kommer det ut den veien. Mens en endokrin kjertel er en kjertel som produserer hormoner. Og de blir ikke affosert med Sjøgren, det er de eksokrine kjertlene. Og disse har vi da spesielt i tåre- og spyttkjertler, og så masse i tarm, i underliv, og også i hud. Og forrige gang når jeg snakket for en Sjøgren-gruppe, så var det en som rakk opp hånden og sa at jeg svetter ikke. Og da var det en annen som sa, det gjør ikke jeg heller. Så det er sikkert mye vi ikke vet heller, og vi ikke har forsket på, men nå er det flere som nikker her. Ja. Og autoimmunsykdom. Auto betyr selv, immun er for immunsystemet. Og det er ikke så rart egentlig at det kan gå galt, for immunsystemet er ufattelig fint bygd opp. Vi har jo mange forsvarsmekanismer i kroppen vår med sånne hår i lungene og huden vår som fungerer som et
forsvar, alt sammen for å beskytte oss mot virus og bakterier. Men det mest komplekse, det de hvite blodcellene, altså immunsystemet. Og de kaller Trond-Viggo Torgersen for vaktmesterceller. Det de nøytrofile, de ikke så like kloke som disse detektivcellene. De de klokeste. Og innenfor detektivcellene så har vi, de kaller seg altså lymfocytter på legespråket. Der har man B-celler og T-celler. Og B-cellene, de det som blir overaktive ved Sjøgren. T-cellene kan også være involvert, men B-cellene enda mer enn ved lupus. Og de B-cellene, de produserer antistoffer. Så hvis det kommer, si at dette et vannkoppevirus da, så kommer, når vannkoppeviruset kommer inn i kroppen, så begynner immunsystemet å reagere med å danne antistoffer som kjenner igjen dette vannkoppeviruset. Og da vil man ikke få det vannkoppeviruset senere, for da disse her, de ligger i kroppen vår og husker hvordan vannkoppeviruset ser ut, så da får vi ikke det en gang til. Men ved autoimmunsykdom så har man laget noen antistoffer som misforstår litt. Så de tror at egne celler som tilhører kroppen selv er fremmede. Det de jo ikke, men de litt hyperaktive, disse B-cellene, så de spyrer ut en del antistoffer som skader kroppen. Da har vi autoimmunsykdom. Og Sjøgren er bare en av 80 autoimmune sykdommer. Så var det et spørsmål angående tannkjøttbetennelse. Om det kan, for det var blitt fortalt at det kan trigge til økt Sjøgrens aktivitet. Og det vel litt diskutabelt. Men det studier som har vist at det enkelte bakterier som man finner oftere hos Sjøgren-pasienter. Men du vet, hvis man skal undersøke og se om det noe årsak til oppbluss eller årsak til sykdom, så må man nesten undersøke det fortløpende. Og ikke bare sånn akkurat her og nå. Og det fryktelig vanskelig å få til, og spesielt med Sjøgren, fordi at den får man kanskje mye tidligere enn da man fikk diagnosen. For når tørrheten kommer, så har man jo hatt betennelsen for lenge siden, veldig ofte. Men grunnen til at jeg tok det under dette bildet er at både med lupus og Sjøgren, så er det nok sånn at hvis det kommer en virus eller bakterie inn i kroppen som trigger immunsystemet, så kan det være kanskje litt vanskelig å skru av denne aktiviteten i immunsystemet. Slik at når viruset er borte, så fortsetter immunsystemet etter det også. Så dermed så kan man gjerne få et oppbluss etter en infeksjon. Og det, et annet spørsmål var, hvorfor går det sånn i bølgedaler, denne betennelsen? Og det vet vi ikke. Vi vet nesten ingenting når det gjelder Sjøgren, men med lupus så vet vi litt mer. Det det med at virus kan trigge det, og ved lupus er det også sol. Hos noen med Sjøgren kan også være litt solsensitiv, og da kan man nok også få oppbluss etterpå. Men med Sjøgren vet man alt for lite om hva som trigger et oppbluss. Vi vet at det er flest kvinner som får det, så derfor tenker vi at det antageligvis har noe med hormoner å gjøre, men vi vet ikke mer. Vi har ikke noe annet grunnlag for å si det. Vi vet også at det er gener som gjør at man lettere får Sjøgren. Men det er ikke sånn at man lett, hvis man har Sjøgren, så arver man lett Sjøgren videre. Det er mer slik at du har en sånn sekk med autoimmune sykdommer, så hvis
Du har en tante med leddgikt, og mor har lavt stoffskifte, og noen har diabetes, så kan man lettere få Sjøgren. Fordi genene koder mye for de samme tingene, og det er ikke noe gen som gir Sjøgren. Det er mange som øker en risiko, og så tror man da at det er noe som trigger, noe annet som kommer utenifra som trigger. Når da det har gått en stund og disse betennelsescellene forstått i spyttkjertlene, så ødelegges kjertlene slik at man får fibrose, kaller vi det. Det er akkurat som arvev. Og når man er kommet til det stadiet, så er det ikke så mye å gjøre. For da er det blitt et arr, og da er det vanskelig å ordne og få tilbake igjen de cellene som man hadde. Men hvis det er for sent da, når kan man gjøre noe med det, eller kan man gjøre noe med det på et tidlig stadie? Kjempegodt spørsmål. Har ikke engang kommet med, det er veldig mange studier på Sjøgren nå, men jeg ser ingen som begynner bare i starten. Alle begynner underveis, for det er veldig vanskelig å plukke. For så veldig mange kommer jo ikke til lege engang når man har litt sånn feberfølelse og nattesvette og store lymfeknuter. Hvis det er barn eller veldig unge, så kommer de veldig ofte til legen når det skjer. De har mye mer store lymfeknuter og store spyttkjertler, og ikke nedsatt spyttproduksjon i det hele tatt. Det bare renner og renner. Og så tar det flere år før de får nedsatt. Og der klarer man jo å begynne litt tidligere. Men det er ikke noen studier på det enda. Det blir neste steg. Og folk sier det er sykdomsstart oftest i 40-årene. Jeg tror det er mange som har det i 30-årene også. Bare det at hvis man tenker litt tilbake igjen, om man hadde en sånn periode med litt sånn influensa, følelse og feber, og kanskje noen, hvis jeg spør noen som har fått Sjøgren når de var 70 år, hadde du forstørret sånn spyttkjertler? Ja, når jeg var 37 år, husker jeg veldig godt, det var masse tørenese halslege, fikk antibiotika, og så får de diagnosen når de er 60-70. Men den Sjøgren er mye mer enn bare tørrhet. Veldig stor forskjell fra pasient til pasient. Det kan være bare tørre øyne og tørr munn, men man kan også få utslett, spesielt vi kaller det for petekkelignende, det er sånn som ikke går vekk når du trykker på det, og kommer veldig ofte hvis man tar en flytur eller står veldig mye, så kan man få sånne prikker på beina som ikke er så mye å gjøre med behandling. Men man kan også få en type betennelse i blodkar som ofte trenger behandling, og det kaller vi for vaskulitt. Og så har veldig mange vondt i musklene og leddvondt, og det er ikke alltid at det er så lett å gjøre noe med betennelsesdempende medisiner med de. Men hvis man får hovne og røde ledd, så er det akkurat som leddgiktsbetennelse, og da kan det hjelpe å dempe immunsystemet med medisiner. Så kan man få disse hovne lymfeknutene, det har jeg sagt, og så er det en del som får problemer med nervene, og der er det veldig mye rart som kan skje, så man kan få noe akutt betennelse av en nerve i en arm, eller smertefullt i ansiktet. Noe av det kan behandles, og så kan man også få noe som heter polyneuropati, som er skade av nervene, som ofte begynner helt ytterst med at man ikke føler så godt når man tråkker, man føler som man går litt sånn på puter. Og det er også veldig vanlig i resten av befolkningen. Og da kan det hjelpe oss å passe litt på nervene med at man har nok B12 og folat, og
at man ikke har sukkersyke. Da er det en del andre ting man må passe på, men det hjelper ikke stort sett med å gi immundempende medisin da. Og så er det noen som får affeksjon av lunger, og det kan se litt spesielt ut. Da ser vi at det er Sjøgren. Da tenker vi faktisk på Sjøgren hvis vi ser sånn bilder med noen sånne blærer i. Vi kaller det for lipp på kort. Og så er det noen som kan få en betennelse i nyrene, men ikke sånn som med lupus, men det sitter innimellom karnøstene. Det er ikke så veldig ofte, men man må gjerne ta en vevsprøve av nyren for å se det eventuelt. Og så er det vanlig med stoffskiftesykdom, ca. 15% har lavt stoffskifte, så det er noe vi kontrollerer ved hvert besøk. Og hvis jeg da tenker at ok, her er det en fredelig Sjøgren, vi trenger ikke følge det som reumatolog, så skriver jeg ofte en liten oppskrift til fastlegen, og der skriver jeg alltid at du må huske å sjekke for stoffskift innimellom. Og det kan man også tenke på selv også, hvis man får litt sånn trøtthet eller føler seg kald eller det er noe som skjer, så kan man gå og ta stoffskifteprøver. Og så er det noe økt risiko for å få lymfekreft, men det er mer en undergruppe som får det, som vi skal komme tilbake til. For å stille diagnosen så går det på dette her med tørrhet. For det første så må man ha følelse av tørrhet i øynene eller munn. Og de skal ikke være bare en, det skal være hver dag i 3 måneder. Og så skal vi finne det på målinger, enten med øynene eller munn. Og så i tillegg så skal man ha enten antistoffer som man finner i blodet, eller betennelse i en prøve man tar fra leppa. Og sånn gjør ofte vi det på reumatologen. Vi tar, så legger en papirlapp her, og så ser vi hvor mye tårevæske der kommer ned på 5 minutter. Det er litt ubehagelig å sitte med den testen i 5 minutter. Og øyelegen, de har litt mer avanserte måter å undersøke tårekvaliteten på, eller for å se etter sår på øyet. Der må avbryte meg litt mer. Er det helt klart? Og når man måler spyttproduksjonen, så lar man det renne i 15 minutter, så ser man hvor mye spytter kommer. Og slik tar man da vevsprøven. Man tar ut 3 eller 6 spyttkjertler, som er sånn små, litt mindre enn erter. Og så ser en lege på det i mikroskop, og så ser man hvor mange betennelsesceller det er. Og i det senere år så har man begynt å bruke litt ultralyd også av denne her kjertelen som er størst, som heter parotis her. Og vi reumatologer, vi har jo ofte ultralydapparatet tilgjengelig. Og da, dette er jo sånn som man tar når man ser på et foster, for eksempel. Det som er svart, det er væske. Så sånn ser kjertelen ut til vanlig, helt sånn homogen. Og hvis man har Sjøgren, så får man sånne litt svarte oppklaringer som er små syster. Og det er egentlig ganske lett å se, i hvert fall på de yngste. Nei, det er ikke noen tester for hvert fall som er i bruk. Men det er jo ikke så usannsynlig. Det kan jo være det er mange som har 0 faktisk etter at det har gått en stund. Mm. Var ikke det helt klart? Her er kjertelen. Og inni der så er det helt likt vev. Så det, sånn ser han ut. Og så hvis du da begynner å få litt uregelmessigheter, så ser han sånn ut. Grad 1. Dette er fra Dan Hammenfors fra Bergen, sin doktorgrad, som har sett på barn. Så dette er fra barn. Han har vært her og sett på mange av våre barn med Sjøgren. Og dette er
Det er vanskelig å se på ultralyd fra nært hold, men her ser du oppklaringene. Der. Yes. Og så tar vi blodprøver. Og det er spesielt en blodprøve som heter ANA. Som kan være litt forvirrende, fordi at det er også 10% av befolkningen som har den og er helt friske. Men ANA har flere undergrupper, altså antistoffer under seg. Og de som er mer spesifikke for Sjøgren, de heter SSA og SSB. Og da er vi litt nærmere diagnosen. Og jeg tar det opp fordi at jeg vil gjerne snakke litt om de antistoffene. De er ganske sånn store, men de kan gå over når man er gravid og har anti-SSA og SSB, så kan de gå over morkaka til babyen. Og da kan de gi utslett hos barnet. Og det er helt ufarlig. Altså, noen kan få arr, men stort sett så går det uten noe besvær i løpet av et halvt år eller noe sånt, så det er helt borte. Men der er det noe nytt. Så siden vi skulle snakke om nye ting, det er funnet ut ganske nylig at hvis man bruker plakkenil i svangerskapet, så halverer man risikoen for at barnet skal få sånn utslett. Og det henger også godt sammen med at i det senere, det er ikke like nytt, men det er i hvert fall ganske nytt at man har begynt å bruke plakkenil for fosteret som del når man har SSA og SSB. Fordi det er noe som er litt mer farlig med de antistoffene, og det at de kan gi hjerteblokk hos fosteret. Da begynner rytmen å gå litt saktere. Og så kan barnet trenge pacemaker når det kommer ut. Men det er ikke ofte, det er bare sånn ca. 2% av de som har høy verdi av SSA som får det. Men hvis man har hatt en baby med blokk før, så har man ganske stor sjanse for å få blokk gangen etterpå, 20%. Og det er de har undersøkt, og så har de gitt plakkenil til de som har hatt en baby med blokk før, fordi de hadde så stor sjanse for å få blokk igjen. Og der så de at det ble i hvert fall halvert risikoen for blokk hos barnet, hvis man har plakkenil i svangerskapet. Så gynekologene er i diskusjon nå på om de også skal bruke plakkenil da på de som ikke har Sjøgren, men de har de antistoffene. For det er ikke helt uvanlig, faktisk. Og så var det dette med lymfeknute, med lymfekreft ved Sjøgren. Det har en del med å si hvordan vi følger våre Sjøgren-pasienter. For noen har nesten ikke økt risiko for å få lymfekreft i det hele tatt, mens andre har det. Og de som ikke har det, de har tørrhet til øyne og munn, og ikke så mye å finne i blodprøvene. Men hvis man har lave komplementer, lave hvite, stadig litt forstørret spyttkjertler og forstørret lymfeknuter, da er vi litt ekstra obs. Og så pleier vi da å sjekke på legekontroller, og da kjenner vi på kjertlene om det er noen harde knuter i kjertlene. Det er en kjertel her, og så er det en kjertel under her. Og så kjenner vi på lymfeknuter, og lymfeknuter har man her, under armene og i lysken. Og de kan komme og gå litt, for eksempel hvis man får infeksjon i halsen, så kan man få ømme og store lymfeknuter her. Og det er ikke så farlig. Men får man en eller flere store som er harde og ikke ømme når man trykker på det, der skal man gå til legen, så de ikke går ned igjen. Så avhengig av risikoen for lymfekreft og for annen organaffeksjon, så tar vi minst 2 ganger årlig hvis det er høy risiko med alle de tingene jeg snakket om. Og hvis det er kun tørrhet som er problemer, og det har vært det lenge, så avslutter vi av og til med beskjed til fastlegen hva de bør følge. Og da er det dette her med nerver de bør tenke på, og så behandle akkurat som hos andre som får problemer med de nervene ytterst.
og det samme med stoffskiftet. Og så var det et veldig godt spørsmål. Hvordan legen definerer sykdomsutvikling og forverring med Sjøgrens syndrom ved den årlige kontrollen hos reumatolog på sykehuset. Der har jeg tatt opp det bildet som vi hadde sist. For det er ikke alle plagene som er relatert til betennelse. Men alt det med blått her er relatert til, eller kan være relatert til betennelse. Så muskelsmerter og vondt i ledd og slapphet, det er vanligvis ikke relatert til aktiv betennelse. Så det kan ikke legen gjøre så mye med medisiner, for vi har jo alltid så kjempelyst å hjelpe med å gi medisiner, og når vi ikke kan det, så flakker vi litt med blikket. Men det er veldig mye man kan gjøre selv med slapphet og vondt i musklene. Men det er en tøff jobb da. Men det har vi akkurat snakket mye om ved lupus. Og der var det mange pasienter som fortalte om den enorme effekten når de først klarer å få i gang en trening på slappheten, fatigen. Og av blodprøver så er det det som kan vise aktivitet ved Sjøgren er hvis man har høye immunoglobliner. De kan bli så høye at de gir utslag på senkningen faktisk. Så mange går med en senkning på 70-80 uten at det egentlig betyr så mye betennelse. Men det er bare det som skjer med blodet, det synker, det er derfor det heter senkning når man har immunoglobulin. Og så er det lave hvite, og så er det noe som heter komplementer. Hvis de er lave, så kan det bety at det er aktivitet. Ja. Jeg har litt av noe med smak i munnen. Jeg mener jo sånn litt koldsmak, og så noe lukt som det er mange som forteller om det ved Sjøgren, ja. Nei, det er også masse medisiner som kan gi metallsmak. Det er ikke noe som Nei, ikke skriftlig. Du sa ikke om senkning. Vi måler jo senkning i hver gang på alle kontroller, og hvorfor måler vi det hvis ikke det betyr noe? Det er bare et sagt, vi har fått snakket om det litt. Der ser vi at senkningen betyr noe så mye, men det er sykdomsaktivitet. Det er vel litt av det samme med Sjøgren, at hvis man lever med høy senkning over hvor mye man går, så prøver vi for det første å angripe den gruppen som gjør at senkningen blir lavere. Og vi anser det som høy sykdomsaktivitet som er relatert til at de ekstra kvitten dårlig og så videre, det er ikke noe sammen med. Nei, altså den Sjøgren-testen, den som heter, det er en sånn aktivitetsscore som heter ESSDAI. Der har man tatt ut de tingene som man tenker betyr noe ved Sjøgren og aktivitet. Og der er ikke senkning med. Fordi at det kan komme fra at man har høy SSA, SSB, og de antistoffene de blir ut veldig ofte ut livet, uten at det betyr at man har aktiv sykdom, men de bare ser ut til å persistere, og det kan være årsaken til en høy senkning. Så de legevaktslegene kan gjerne være litt forvirret, for de tenker at her er det en infeksjon, men CRP-en den er jo helt negativ. Men CRP-en kan man følge litt mer, hvis man har enten en infeksjon eller en betennelse. Jeg har et spørsmål angående hvorfor kan man ikke anbefale man ikke utstrømme kommer hele den utstrømmen i stedet for det syv når det skal handle framfor som vi klager etter det syv. Vi er ikke kommet så langt ennå. Så det er ingen, der er kommet nye retningslinjer også på diagnose ved Sjøgren, men det er ikke tatt inn, dessverre. Det er jo mange som får utdraget. Ja,
Jeg gjør det masse. Og jeg tar ikke biopsi hvis jeg helt sikker på diagnosen. Så hvis det for eksempel høy SSA, SSB og lave hvite og mye annet som tyder på at dette er en Sjøgren, så trenger jeg ikke biopsien. I de tilfellene jeg trenger biopsi, er veldig ofte hvis man ikke har antistoffene. Og så lurer man litt på, er det Sjøgren eller er det noe annet? Og da kan det være viktig. Og jeg tror nok ikke den ultralyden er god nok til å skille i de tilfellene. Det er ca. 1% som får plager som ikke går vekk etter den biopsien. Og det som skjer er at man kan komme borti en liten nerve, og da kan man få sånn nummen leppe for resten av livet, og de klarer liksom ikke å gå tilbake igjen. Der er den nummen leppe, og du mener, ikke sant? Vi hører jo ofte en 1%. Så i valgdager så pleier vi å si at vi skal ha en grunn før vi tar en biopsi, fordi at litt flere enn den 1% går med nummen leppe. Er det enig? Ja, jeg siterer studier. Hvis det er på beskjed om at det er positivt, polske stikkjøpt i betennelse av det, har man da kjøret det? Ja, altså man tar jo bare biopsi for å se etter Sjøgren, så da må man jo ha noe annet i tillegg for å ta den. Og har man over, ja, da har man Sjøgren, definisjonsmessig. Gilbo er steinflink, da er det helt sikkert riktig. Men altså, jeg blir påvestet av fastleger og alle andre leger at det er hatt den, for jeg har ikke så. Nei, hun sier det at det er noen som tviler på diagnosen, for nå er ikke tørr i munnen. Men ja, men man trenger ikke være tørr i munnen. Man trenger å ha plager fra øyne eller munn, og man trenger å finne nedsatt tårevæske eller i munnen. Ja. Og hos barn så setter vi ofte diagnosen uten noen av de tingene. Det er mange også, jeg tror det, men ja. Det er litt rart at man, når man går til å spille fastlege og øyelege sier jeg har det, men ikke andre leger, så det er liksom sånn... Det er liksom det grøves ikke, skjønner du? Nei, jeg kan ikke svare på den fastlegen, dessverre. Ja? Du kommer til å stille spørsmål om hvilken opplæring eller hva... Kansen til fastleger. Nei, det spilte ingen rolle. Jeg hadde ikke noen betydning for om jeg var tørr i halsen og om det skulle stemme. Så det er stor mangel på kompetanse, både hos fastleger og hos spesialister. Jeg er så lei av å få opplæring av alt mulig av helsepersoner. Vi gjør så godt vi kan, så vi har kurs for allmennleger. Vi... Hæ? Ja, men ikke alle. Ja, men her i Oslo har vi faktisk en del tannleger som er engasjert. Så akkurat med tannleger og øyeleger så går det kanskje an å selektere seg ut noen interesserte. Og når det gjelder fastleger så kan man ikke forvente at de skal kunne alt med lupus og Sjøgren. Ja, og så bør vi være flinke og si hva de skal se etter. For eksempel si at det er økt risiko for stoffskifteproblemer. Ja? Ja, du sier at dere teller antallet tenn, så selv om det er ikke sånn at du må ha en infiltrasjon av utviklingen på sikker. Jo, det er det samme. Så vi sier du må ha et fokusskår på en eller over for å få diagnosen. Og biopsien sier faktisk litt mer enn
spare diagnosen også. For hvis man har en fokusskår på 6, altså masse lymfocytter, så har man større risiko for andre komplikasjoner senere. Så det betyr at vi vil følge den pasienten litt tettere. Ja. Jeg har vært en second opinion her hos en lege på Riksen for 3-4 år siden. Og da, akkurat på den spyttesten, da hadde jeg bra med spytt, for jeg fikk en spyttkjetter etter jeg begynte, her spyttproduksjon etter jeg begynte på serotonin, faktisk. Også type antidepressiv. Og da tok jo han, og selv om jeg har da ANA og SSB der, så ville han ta ifra meg Sjøgren-diagnosen. Det var en lege her for 4 år siden. Så det jo de lærere, altså alle strides jo. Ja, de før, for cirka 10 år siden, så gikk man ikke så strengt etter de reglene, de 3 punktene jeg har nevnt. Men nå er man litt mer sånn, det egentlig noe som heter klassifikasjonskriterier, som man bruker det med, skal egentlig bruke det i forskning. Men vi bruker det veldig ofte til å sette diagnosen. Så at hvis man da ikke har nedsatt tårevæske og ikke nedsatt spytt, så lurer vi på om det er riktig. Ja, men da, du sa jo i stad, ja, men den som har SS, altså ANA. Nei, du må ha funn av nedsatt tårevæske eller spyttvæske i tillegg. Ja. Nei, det holder med den ene. Ja. Ja. Hvis du har negativ blodprøve, da ikke tatt biopsi, men du har tårer, altså du ikke noe produksjon i tårer. Ja. Hvis vi er der, kjempegodt spørsmål. Fordi da er det den biopsien. Ta biopsi eller ikke ta biopsi. Og da er det, hva er konsekvensene av å få den diagnosen? Før så var det sånn at da kunne man få litt billigere tannlege. Nå er det sånn at det er tannlegen som vurderer om du har nedsatt spytt. Ja, for du trenger ikke en diagnose for å få dekket noe nå. Du trenger bare å få påvist at det er lite spytt, og at tannhelsen henger sammen med at du har lite spytt, og at du har det over 1 år. Da kan tannlegen hjelpe med NAV. Men hvis der kommer det inn det der med de der 2 typene Sjøgren som jeg har snakket om. Den ene Sjøgren, den har bare tørret i øynene og munn, og blir det gående sånn over lang tid, så er det utrolig liten sannsynlighet for lymfekreft eller for noen av de andre komplikasjonene. Og da er det ikke sikkert man trenger den merkelappen og ta den biopsien. Hæ? Ja. Jeg spurte fastlegen om jeg kunne ta en biopsi, men hun mente at det var ikke. Hvis jeg kunne, hun bare sette den Sjøgren-diagnosen. Ja, det kan man også. Men altså, kan man da si at man har Sjøgren? Altså, jeg synes det er jeg må ha som konkret. Hvis du må ha det konkret, så synes jeg du skal ta en biopsi. For det blir ditt valg, men da skal du vite at du har en liten risiko for å få den numne leppa. Men du har 99% mulighet for å ikke få det. Ja, i hvert fall ifølge studier, men ifølge Gudrun, så er det ikke like bra her. Ja. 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 Ingen som har den kjøler? Nei, man kan bli tørr nedover. Man kan bli tørr nedover og få problemer med å snakke. Og det kan gå ned hit til stemmebåndet, det kan gå ned til lungene, sånn at man får tørrhoste, litt sånn anfallsvis tørrhoste. Man kan prøve litt sånn astma-medisiner for å se om det hjelper. Men det er mest den tørrheten. Det er sånn at du ikke blir tung når man sier det, når man blir bare tung. Men vi har ikke så mye medisiner å hjelpe med, dessverre. Ja. Det er litt forskjellig. Vi tror på at man har en plage, eller sier at det
Jeg tror deg. Ja. Mm. Nei. Ja. Ja. Jeg interessert i den sammenhengen mellom stoffskifteproblematikk og sjøgrens. Og jeg var nettopp på et foredrag om stoffskifte, hvor da sjøgrens kom høyt opp som en følgesykdom. Og så det jo, som du sier her også, 50% da. Men vet du noe, eller har du forsket noe på dette med det at det har kommet andre stoffskifte medisiner hvor du tilfører T3 lite, og om det kanskje kan føre til mindre symptomer ved sjøgrensplager da? Nei, der kom fastlegen inn. Fastlegen mye flinkere på lavt stoffskifte enn meg. Så jeg overlater en del sånne ting til fastlegen. Vi vet jo ikke hvorfor de to er linka, men jeg har en teori. Jeg har alltid en teori. Jeg tror det genetisk. At det som jeg snakket om, at disse sykdommene, de krever flere gener, og det ofte de samme det dreier seg om. Og da har du jo kanskje så mye å si om du har sjøgren eller ikke. Du behandler lavt stoffskifte som hos andre. Så det blir det samme. Jeg skal bare si en ting til her. Det var et veldig godt spørsmål. Er det stor forskjell på fibromyalgi og sjøgren når det gjelder smerter og plager og eventuelt behandling? Er det noen som kan svare på det? Er det forskjell på fibromyalgi og andre plager ved sjøgren som krever behandling? Altså hva i forhold til behandling? Jeg tror jo bare jeg vet ikke, men fibromyalgi kanskje mye mer smittet, og det, vi vet jo at mange av de som er kjent som har sjøgren har ikke alltid smittet. Hun sier at fibromyalgi er kanskje mye mer smertefullt. Men hvordan behandler man det? Det jo forskjellige medisiner. Det jo... Jeg vet bare lite om fibromyalgi, men de bruker ikke platini. Nei. For fibromyalgi i et annet auditorium akkurat nå. Men fibromyalgi er... Og Søren, det var noen spørsmål om tarm også. Fibromyalgi og mageproblemer er mer nerveting enn betennelse. Det har ikke noe betennelse i seg. Så svaret på det spørsmålet er, det er stor forskjell. Og hvorfor er det stor forskjell? Fordi at man kan bare behandle betennelse med betennelsestempende medisiner. Så det andre, det som har med mage og fibromyalgi, der er det ikke så mye vi kan gjøre. Selv om det ofte kjennes som betennelse, så hjelper det ikke å gi betennelsestempende medisiner. Men det er en del andre grep man kan gjøre. Og der kommer disse pasientkursene våre inn, for der snakker vi litt mer om det. Og når det gjelder, det var et spørsmål her om irritabel tarm, for det er det veldig mange med sjøgren som har. Og det er det faktisk kommet noe nytt på de senere årene. Der har man funnet en slags diet, altså det heter FoodMap, der du har noen sånne karbohydrater som man lettere bryter ned. For eksempel de der i havregrøt med store sånne havrekorn, de fibrene som du ser når du rører rundt i grøten, de er bra. Så en svær liste, jeg klarer ikke å ta det rent intuitivt hva som er bra, men det er faktisk noe som har vist seg å ha effekt på sånn irritabel tarm. Og så var det et spørsmål om kreon, fordi at det var en artikkel på Facebook-siden til Rheumatikerforbundet, der det sto at ved sjøgren så kan man få problemer med bukspyttkjertelen. For den er jo også et eksokrint kjertel. Den er både endokrin, for den har hormoner, og så den produserer også noe væske, så den slipper ut.
Men det ikke spesielt vanlig, har man funnet. Men det også vanskelig å diagnostisere og finne ut. Og det det mage-tarm-spesialister som kan. Det litt vanskelig å måle disse enzymene som kommer ut via bukspyttkjertelen. Så det komplisert, så det best å gå til en spesialist hvis man liksom har kjempe mye problemer med å være oppblåst og mye fett i avføringen, for da kan en sjelden gang handle om dårlig produserende bukspyttkjertel. Og så var det da med medisiner, og da var det noen som spurte om medisiner som under utprøving, så derfor har jeg bare tatt med det. Og jeg tror, for det Sjøgren har vært veldig lite forsket på i mange år, og så plutselig så begynner de å forske kjempe mye. Der 25 pågående studier nå med sånn målrettet behandling av forskjellige typer. Og det nok fordi at man plutselig har begynt å snakke om, man har begynt å bruke denne aktivitetsskåren, så man klarer å sile ut de som har aktivitet i forhold til de som har slapphet og sånn vondt i musklene, som ikke egentlig betennelse. For da må man skille hvis man skal se at det hjelper med den immundempende medisinen. Så den jeg har vært med på og inkludert til, det var den den der som kombinert rituximab og belumimab. Da ga vi to sånne B-cellehemmere. Husker du, disse B-cellene var de smarte immuncellene. Og den er snart ferdig. Men de andre som har vært til nå har ikke vært har dessverre ikke vist noe lovende resultat. Så du ser så enormt mye jobb med å finne en medisin som hjelper. Jeg har ganske aktive defenser på fatigue. Var jo fly på banen for at jeg ikke fikk medisinen på fatiguen. Jeg måtte slutte med politikk, jeg måtte slutte å jobbe, jeg kunne ikke være bestemor lenger. Så fikk jeg plakemi, så nå kan jeg sove litt om natta. Men fatiguen ikke borte. Og det spurte jeg om på Lillehammer. Hvorfor kan ikke alle ta på plakemi som har fatig? Den hjelper kun på de som utmattet av betennelse, sa de til meg. Og jeg har kvitt betennelsen etter kvitt fatigen, så det ikke noe fokus. Så jeg håper jo at det kommer noe som kan gjøre meg litt bestemor igjen. Ja. Og alle drømmer om å finne en medisin som kan hjelpe på fatig. Og det jo ikke bare oss. Det jo alle med kreft. Ja, ja, ja. Det ja. Klima, ja. Det jo et stort samfunnskostnad. Ja, absolutt. Og på leddgikt så har de på en måte klart det. Der har de noe som heter anti-TNF, som bare sånn veldig pinpointet akkurat til problemet i leddgikt. Og det som skjedde da var at de forsvant, altså betennelsen forsvant, og pasientene følte seg mye kvikkere, fordi betennelsen var borte. Men vi pleier prøve, hvis man har mye, mye vondt, spesielt hvis man har morgenstivhet, som litt sånn betennelsestegn, og mye fatig, så pleier vi prøve plakenil i et halvt års tid, og virker det ikke, så slutter vi. Ja, ja. Mm. Det har gått det i 9 måneder. Så ja. Betennelsen, det tenker jeg bedre. Og når det gjelder behandling av tørre munn og tørre øyne, så har Øyvind Palm hos oss en webside som veldig god på akkurat det. Der står det masse gode råd om hvilke tannkrem man skal bruke, og øyedråper som man kan få på blå resept og sånn. bindevevssykdommer.no. Og så har vi pasientkurs, som litt sånn mindre setting, der man kan ta med seg ektefelle eller en venn, og stille masse spørsmål, som går over 2 dager, der man snakker mer om hva man kan gjøre hvis man har vondt i musklene og slapphet, for der man trenger mye tid for å snakke om det. Det er ikke så lett å snakke om det på en legekontroll. Og så takk til
Norsk Reumatikerforbund, fordi at de gjør en sånn enorm innsats og jobber helt frivillig for at mange som ikke kan stå opp for sin sak får hjelp. Og personlig så har jeg fått hjelp til å samle alle lupusforskere i helseregionen Helse Sør-Øst, sånn at vi nå ser ut til å lage en gruppe der vi skal prøve også å ha litt mer lik behandling, at vi tenker likt, i tillegg til at vi forsker da. Jeg har en fråga det her med fatig og hva det finnes som en menn, og arbeid til vektaløking, og så var jeg inne og hørte opp en utgangsmester, det er det her med trene, og du tenker på kunnskapen som en fysioterapeut, at tørre å stoppe så at man ikke trener seg. Så en trappetrinn stiger, pleier vi ofte å si. Og det er veldig lett å ta et litt for stort steg, akkurat når du føler deg bra, og så detter du ned igjen. Så vi prøver å holde den stigen, spesielt i starten, hvis man har hatt en fibromyalgi veldig lenge, for eksempel, og så skal sette i gang, så blir det ekstremt vondt i starten. Og så gjelder det å holde ut de første trinnene, men allikevel holde den øke gradvis hele tiden. Men jeg har ingen problem med denne arbeidssituasjonen som dette er en problem. Og man er en menneske. Ja, det blir et stort tema. Det står i arbeidsmiljøloven hva du har rett til. Så følger du den arbeidet, eller følger den, så står alt der. Hun er personlig trener og har sjøgren. Men så lenge arbeidsgiver kan tilrettelegge din sykdom, så har du all rett til at vi skal følge deg opp så langt vi lar seg gjøre. Spørsmålet var det her med erfaringen, hvordan, om det er noe prosentuelt det her, men hvordan går det fungerer i dag? Ja. Ja, akkurat det har jeg ikke tall på, hvor mange som er i arbeid. Har du det, Gudrun? Jeg er jo bare sånn, jeg skal sitere det riktige tallet, og det er nok sikkert stor forskjell på hvor man er hen i verden også. Vi har ikke noen tall på det, nei. Men vi oppfordrer jo veldig pasientene til å drøfte nøye med fastlegen, og hvis arbeidsgiver er mulig å drøfte med, være litt åpne på diagnosen. De som ønsker å stå i jobb, prøve å tilpasse en prosent som for den enkelte. For mange er det viktig å vilje i arbeidslivet, kanskje bare to dager i uken, eller to halve dager i uken. Jeg bruker mye tid på å snakke om dette hver eneste uke, på kortenheten med pasientene, fordi det er de fleste er en del av den du er. Og det som er problemet med sjøgren og som er lupus, er at du står til krysset i kanalen, du ser frisk ut, ingen skjønner situasjonen din, og du har heller ikke fint til å forklare noen hvorfor du har det, om du har det, eller hvorfor du skal gjøre det lupusert. Men arbeidsgiver har plikt, som du sier, til og til rettlege. Og jeg tror det er fryktelig viktig å lage en struktur. Vi snakker mye om det på bordet, ikke lage en struktur på uken, med hvile, litt trening og jobb. Og også sette inn et par dager i uken til trening som en del av jobben din, det er derfor du må være litt redusert, eller litt sykemeldt, eller arbeidsavklaringspenger, for å se på det med treningen og hente seg inn som en del av situasjonen. Det var litt utover... Gudrun er spesielt god på dette. Jeg er veldig opptatt av det, for det gjelder jo fryktelig mange av våre pasienter. Så det er, jeg ser det som egentlig vår viktige arbeidsoppgaven våre er hjelper dere til å være litt i jobb, hvis dere ønsker. Jeg kunne tenke meg å reklamere litt for, eller si litt om det som skjedde på Felix her 15. mars, Susanne. Det var veldig glad samling, og det er fordi at det er veldig mange stykker tro. Det er usynlig syv, og det synes jeg Rikshospitalet også bør gjøre innsats på. Komme på NRK og
snakke om, altså ledningspasienter kanskje de som mest setter skokus på da, for da, særlig fra en eldre garde, så har du det for meg til kirkerenger, ikke sant? De som har, oss andre som har andre bindesykdommer, det, altså, jeg har alltid, ja, men du, feil ikke det du, du ser frisk ut. Ja, heldigvis gjør jeg det, men ingen kan vite hvor mye jeg bor jeg inne i. Vi skal være flinke til deg, Gudrun. Ja, vi skal på TV. Jeg får skyte inn akkurat det med jobb. Så kommer man få diagnosen og ta kontakt med NAV med brev at du har fått diagnosen og start dialogen med NAV før du blir sykemeldt gradert. For de er med på å heller forebygge og hjelpe deg enn at du kommer i siste liten. Hva søler gjør vi nå? Det har gjort meg som ung kroniker. Jeg har hatt kjøregren til 10 år. Jeg er 34. Og vil ikke slutte jobb så langt det lar seg gjøre. Og planlegge dagen og takke være NAV. Det er fortsatt være åpen. Dette trenger jeg. Jeg vil gjøre dette. Hva kan dere gjøre for meg? Samme fysio. Jeg har også personlig trener selv om jeg er det. Selv at jeg lager et behov da. Selv hvordan jeg skal leve mitt liv. For det er sånn jeg vil ha det. Og så får jeg tilrettelagt det med et helseteam rundt meg. Søke den hjelpen jeg mener er viktig for meg for at jeg skal klare det. Om det er en dag som går dårlig, så er det en dag som er dårlig. Men jeg har fortsatt mange andre gode dager igjen i uka. Så det tror jeg er utrolig viktig at hver i forkant hele tiden, så langt det lar seg gjøre, for da blir dagene litt lettere, for har du et hjelpeapparat bak deg, og da kan du gå forover. Ja, man sliter jo på hele det hjelpeapparatet til å samarbeide, da. Hvis du har flere diagnoser og sånne ting, så står man jo der, så er det som en pingpongball, og de... Du må ta telefonen og ringe og gjøre research på hva som fungerer for deg. Da må du bytte. For da er det en person eller flere som ikke er i samarbeid. For det er en god sted. Hva er det? Fatma. Jeg vil bare egentlig understreke det som ble sagt i forhold til arbeid. Jeg er 50 år, jeg har hatt diagnose siden jeg var 29. Jeg er sosionom, og har vært småbarnsmor og vært på en måte syk i mange år. Jeg har hatt ulike roller i arbeidslivet. I noen perioder så har jeg ikke fungert på å jobbe, men det å være åpen på diagnosen, og så tenker jeg at det er så mange som på en måte er så redde for at man ikke skal si det, at ikke skal si familie, eller men mer åpenhet og bruke de instansene man har rundt seg, så er arbeidslivet egentlig ganske behjelpelig, har jeg i hvert fall sett i løpet av det i de 10 årene, men jeg har faktisk også vært ute av arbeidet, men har kommet tilbake i en eller annen prosent, eller har fungert på ulike nivå. Så jeg tenker at det er viktig å bare ta tak i hvordan du kan hjelpe. For at det er plasken hos på et eller annet nivå. Veldig bra. Kjempebra. Jeg tror det må bli sluttkommentaren. Det var veldig positivt. Fantastisk bidrag fra dere her. Som gjør at vi skulle nesten hatt dere ansatte. Takk Caroline. Og takk til alle dere som kom. Dialogseminaret er straks slutt. Og da vil jeg på denne anledningen til å si tusen, tusen takk. Så på vegne av arrangementskomiteet og alle oss tørre ansatte her, er vi veldig fornøyde med et veldig interessant foredrag. Tusen hjertelig takk. Hyggelig, bare hyggelig. Tusen takk.